Ja, dette er Hedda. Dette er motbakken på sletta. Der skihoppere skulle stoppe den gangen de hoppet her, vet du. Her er selve sletta. Og opp der er unnarennet. Og på toppen her stod det stillas. Det var Dølerudbakken. Det er fint rydda her, altså. Men jeg skulle ønske at de hadde rydda unnarennet også. Så den kom frem, liksom. Det er jo et kulturminne dette her også. Dette er jo vanskelig å forstå. Folk tror at dette er unnarennet på hoppbakken som kommer her. Men det er det jo ikke. Det er bratt å gå opp, og det er bratt å gå ned, men det går et tråkk der, så det er fullt mulig. Yes! Lars Måne, senere i naturen. Her på fisketur. Her passerer jeg unnarennet Dølerudbakken. Den gangen ungdommen hadde litt av en økt å legge på plass. Disse steinene her. Her oppe er det kjentmannsmerket, for også for skiforeningen. Og ungdommen på Klemmensrud bar skia inn her, og vi gikk på skia. Jobbe her. Hatt noen styrkeøkter her inne. Her er jo egentlig en gammel kjørevei inn, lagt opp. Inn til Dølerud. Det er noen som ville ha vei her igjen. Det protesteres det mot, men her er det kjørevei og kjørevei. Her er det kjørt hest. Ut og inn til Dølerud. For disse som bodde der inne. Selv var jeg hyttefutt her i våren 1978. Da bar jeg propanflaske på skulderen inn her. Så kjørte jeg til Golia og bar materialer når jeg skulle bygge nye sofabenker. For det gjorde jeg da våren 78. Aldri vært noen finsnekker, men det ble bra det. Og så hadde vi dugnad på rette gulvet den gangen. Nå er det gjort mye mer og blitt turistforeningens hytte. Men dette her, her har de kjørt. I hvert fall hest og tohjuling. Når de ikke kjører firehjulsvogn her, så kjørte de tohjulsvogn her. Jeg er overbevist om. Fantastisk den åsen oppe der da, å gå den ryggen der. Her er det jo nærmest våtmark. Vått og fint i skreven. Høst. Ja, Lars Måne.